Jeg har ikke følt det sånn som det her noensinne. I want you. Yeah, I want you. And nothing comes close. Jeg har bestemt meg for at vi møtte bedre psykisk syke folk. Ja, det er deilig, Isak. Even! Hva skjedde da? Han manisk. Det det som skjer nå. Han dårlig. Tror du han frelser deg? Han jo ikke det. Det bare en syk idé han har akkurat nå.